I denne videoen skal jeg vise et resultat som er viktig når vi jobber med for eksempel sinussetningen. Det sier at hvis du har en trekant, vilkårlig trekant, og den ene siden er større enn en av de andre sidene, for eksempel her har jeg sagt at AB er større enn BC, så vil de motstående vinklene til de sidene ha samme ordning som disse sidene. Så den motstående vinkelen til AB, det er vinkel C, og den vil være større enn den motstående vinkelen til BC, som er vinkel A. Jeg skal gi et argument for hvorfor det er sånn. Hvis vi starter med at AB er større enn BC, så betyr det at denne lengden her er litt lengre enn den, så da kan jeg i alle fall avsette et punkt på AB som har samme avstand fra B som lengden BC. Så et eller annet sted her nede, kanskje her, så får jeg et punkt slik at denne lengden og denne er den samme. Det gjør at jeg får en likebeint trekant her, der disse to er nå like lange. Og da vet jeg om likebeinte trekanter at basevinklene er like store, så disse to vinklene er like store. Da er det i alle fall klart at vinkel C er en vinkel som er større enn denne basevinkelen, fordi du har basevinkelen pluss et enda større gap, så vinkel C er i alle fall større enn den vinkelen der. Mens vinkel A er nødt til å være mindre enn denne vinkelen her. Det er flere måter å se det på. La meg kalle den vinkelen for X. Så kan jeg kalle denne vinkelen for Y, denne vinkelen for Z, så kaller jeg bare denne for vinkel A. Så vinkel A er det samme som 180 grader minus Y og minus Z. Det er rett og slett fordi vinkelsummen er 180 grader, så hvis jeg tar 180 grader og trekker fra de to vinklene, så får jeg vinkel A. Nå vil jeg uttrykke Z som supplementvinkelen til X, så Z-en kan jeg skrive som 180 grader. Skal vi se, Z-en selv er 180 grader minus X. Så nå kan jeg løse opp parenteser, da vil 180 grader falle, for jeg får minus foran det leddet. Så står jeg igjen med pluss foran X og minus foran Y. Så X minus Y. Og den vinkelen er rett og slett mindre enn X. Og X-en fant jeg igjen her. Så den X-en var jo også mindre enn C. Så X-en er mindre enn X pluss Y, som er vinkel C. Og det er den ulikheten jeg skulle vise. Jeg kan lese den fra høyre mot venstre, som sier at vinkel A er mindre enn vinkel C. Jeg kan vise at den motsatte implikasjonen også gjelder, nemlig at hvis vinkel C er større enn vinkel A, slik jeg har her, så vil de motstående sidene ha samme ordning som disse her. Jeg vil gi et kontrapositivt bevis for det. Så da må jeg ta negasjonen av begge utsagnene, og så vil la implikasjonen gå motsatt vei. Så negasjonen av at AB er større enn BC, det er at AB er mindre enn eller lik BC. Og jeg skal vise at det impliserer negasjonen av dette her, som er at vinkel C er mindre enn eller lik vinkel A. Så hvis jeg kan klare å vise dette utsagnet, så har jeg også bevist det. Dette her utsagnet kan jeg vise i to tilfeller. At AB er mindre enn eller lik BC betyr at enten så har jeg ekte ulikhet, altså at AB er ekte mindre enn BC. Det tilfellet sjekket jeg i stad. Hvis AB var ekte mindre enn BC, så hadde jeg faktisk ekte ulikhet her. Da er vinkel C ekte mindre enn vinkel A. Så det tilfellet er greit fra tidligere. Hvis jeg har likhet i stedet, hvis AB er lik BC, da har jeg en situasjon her, der jeg faktisk har en likebeint trekant, og da er AB lik BC, og i så fall så vet jeg at basevinklene er like store, så i det tilfellet så har jeg likhet her. Så enten har jeg ekte ulikheter som jeg skal ha, eller så har jeg likhet begge steder. Så uansett, hvis den er mindre enn eller lik her, så vet jeg at den er mindre enn eller lik her.